Erik Botheim, først og fremst gratulerer med A-lagsplass. Jo, takk for det. Det ble offisielt i dag at du ble tatt opp i A-stallen. Dine tanker om det? Nei, det er veldig deilig å få det offisielle på plass, så nå skal jeg bare jobbe hardt videre. Du har jo trent lenge med Rosenborg helt siden i januar i Gran Canaria. Endrer det noe for din del at du får de papirene på plass? Nei, egentlig ikke. Det blir så siden samme siden Gran Canaria, så det er bare det formelle som er på plass. Det er under ett år siden du spilte for Lyn. Du spilte din siste kamp for så å si ett år siden i tredje divisjon på Bislett. Og i dag er du Rosenborg-spiller med A-laget. Hvilke tanker gjør det de siste året som har gått? Det har vært et veldig fint år som har vært siden jeg kom hit, så jeg satser på at jeg kan fortsette å ta steg videre. Når du kom til Rosenborg, trodde du at det skulle gå så fort at du skulle få en A-lagskontrakt? Nei, målet mitt var å få det rundt på den tiden her, så det har gått som planlagt. Hva som gjør at du klarer målet, at du gjør det på under et år? Nei, altså jeg har jo god kjemi med spillerne på laget, og de gjør meg gode, og så klarer jeg å prestere det. Så må jeg bare fortsette å ta steg og utvikle meg som fotballspiller. På treningsleiren i Gran Canaria i januar, det er jo der du, håper jeg, slo igjennom. Kåre Ingebrigtsen, det første han sa om deg var, oi, du overrasket nettene på deg. Ja, overrasket. Jeg visste at jeg har nivå inne, så jeg må bare holde meg stabilt der oppe og prestere, rett og slett er det det handler om. Men Kåre uttalte i hvert fall at han ble overrasket at du var såpass god som du var. Han var ikke klar over det. Nei, tydeligvis ikke. Men fremover nå, du har debutert for Rosenborg mot Stine med Køpen, og du har suttet på benken i Eliteserien. Tanker fremover? Nei, det er ikke noe tvil med at jeg har lyst til å spille ut på Lerkendal og i Eliteserien, så det er det som er målet mitt, neste mål. Du imponerte i høst når du kom til Rosenborg som 16-åring. Du tok cupgull for gutter 16, og du spilte andre versjon for Rosenborg 2. I år blitt tredje versjon. Føler du at det er et hakk ned i år i forhold til i fjor? Nei, jeg synes egentlig det er en grei divisjon. Det er bra trykk, og jeg får matcha meg fysisk, og det er egentlig greit. Men merker du noe forskjell på i år i fjor i forhold til serien? Ja, kanskje litt. Så litt, kanskje. Kampen i dag, det ender 2-2 borte mot Tillerbyen. Er du fornøyd med det? Ja, vi synes vi spiller en god kamp bedre enn tidligere, og vi burde drept kampen mye tidligere, så ja, det er et greit resultat. De hadde noen sjanser de også, men alt i alt så synes jeg vi burde vunnet. Jeg hadde en stor sjanse, og Simen hadde straffe, så ja, litt bittert. Ja, som du sier, du har en stor sjanse tidlig i andre gangen, 6-7 minutter ute der. Du kommer alene med keeperen. Hva du tenker når du kommer i den situasjonen? Nei, jeg skal bare løfte banen litt over foten, så går den inn, så ja, det er ikke noe mer å si enn det. Små marginer som avgjør. Ja, det er jo det. Det er jo det. Rosenborg 2 har ikke vunnet på bortebane i år. Er det tilfeldig? Ja, tilfeldig og tilfeldig. Jeg mener, altså, i dag kunne vi lett stukke av med seieren. Vi har marginer imot oss, og det er en del av læringen å spille seniorfotball og vippe kampen etter sin favor. Det er jo ikke på den nivået her du ønsker å spille, selvfølgelig. Du vil jo være med mest mulig på A-laget. Men hvordan følelser gjør du rundt 2-laget med tabellsituasjonen deres, og de er litt på nedrykk? Ja, jeg tenker ikke så mye på tabellen. Jeg vet vi kommer til å vinne masse kamper utover østen, så det er ikke noe jeg tenker på. Jeg synes det er greit å få litt matching her nede. Du har jo ikke vært med 2-laget siste, naturlig nok. Du har jo hatt en liten ferie. Men Rosenborg 2 har ikke vunnet på de siste 6 etter en god serieåpning. Kommer du til å sette noen ord på hvorfor det har blitt sånn i siste? Nei, altså som jeg sa, vi kommer til å vippe kampen til vår favor, og vi kommer til å vinne masse over høsten, så det er jeg veldig sikker på. Så det er en del av læringen. Vi må bare få satt den og drept kampen til. Til helga, så er det bortekamp mot Haugesund med A-laget. Har du fått noe signal på om du er med i troppen der? Ja, jeg er med. Tanker om den kampen borte mot Haugesund da? Nei, det blir jo en tøff bortekamp. Det er jo tøff bane og tøft vær og tøffe spillere, så det kan bli en tøff kamp, men jeg er ganske sikker på at vi vinner. Og kanskje spill ifra Erik Potter? Ja, det er jo det jeg håper på da. Ønsker jeg lykke til. Takk skal du ha.